Vinden som slukker lyset, tenner en gnist. Dårskap og forfengelighet er uadskillelige følgesvenner. Når det gjelder kjærlighet, er ikke engang for mye tilstrekkelig. Kvinnene elsker at vi kaller dem grusomme. Uten friheten til å kritisere, er ikke ros smigrende. Når du ikke kan besudle ånden, tar du hevn ved å mishandle den. Å ønske gode ting for en kvinne, er det å være sint på mannen hennes? Å ta imot, å ta og å be, det er hemmeligheten i tre ord. En pung med gull virker for meg alltid som et ubesvarlig argument. Det må være en viss virkelighetsnærhet, selv i dydige handlinger. For å oppnå goder er det bedre å kunne gjøre enn å vite.